Hei, Elin! Hei, hvem er det som ringer, sier du? Tom Stiansen og Jorunn Stiansen fra Postkodelotteriet. Oi, hei! Det er Jorunn også, ja! Ja, ja! Herre og fru Stiansen sitter på siden av hverandre, vet du. Du, vi har en liten overraskelse til deg, siden du kjøper lodd i Postkodelotteriet. Har hun det? Nei, så gøy! Er det sant? Det er sant. Hei, sant? Har du noen umiddelbare tanker om hva du skal bruke pengene på? Nei, jeg holder på å pusse opp et bad, så det går nok noe i det. Der kan det fort gå litt, ja. Ja. Alle munner drar, og vi håper at du ble fornøyd med over 66 000 kroner, som kommer rett inn på konto om noen få uker. Du trenger ikke gjøre noen ting, du må bare kose deg. Å, så kjekt. Nydelig. Ja. Ha en fin dag videre. Ha det. Ha det fint. Ha det.